Tirsdagskvelden behøver ikke å være kjedelig. På Radio Trøndelag kan man vinne over 70 000 skattefrie kroner på en helt ordinær tirsdag. Her er en introduksjon til hvordan du spiller radiobingo på Radio Trøndelag. Du finner kart og liste over alle utsalgssteder i Trøndelag på radiotrøndelag.no. Her kan du òg kjøpe ei bingoblokk via internett og skrive den ut på egen skriver. Først må du sjekke at bingoblokka di har riktig ukenummer. Hver bingoblokk har fem sider med forskjellige farger. Hver side har tre spill, en enrekker, en torekker og trerekker. Alltid vannrett. For å få en enrekker, så må du først ha kryssa ut fem tall i én rubrikk. Husk tallet du fikk bingo på, og ring oss på telefon 74 83 95 95. Hos telefonvakta må du alltid oppgi tallet du fikk bingo på. Bingoverten må ha bingotallet og kontrollnummeret som står ved rubrikken hvor du fikk bingo. Hvis bingoen blir bekrefta, vil vi ha navn, hvor du ringer fra og hvor du har kjøpt blokka di hen. Hvis noen har fått en enerekker, så spiller vi videre om torekkeren. Torekkeren må bestå av to rekker innenfor én og samme rubrikk. Prosedyren er den samme, husk tallet. Ring oss og oppgi kontrollnummeret. Når vi spiller om trerekkeren, skal alle tall i én rubrikk være krysset ut. Husk tallet, ring oss og ha kontrollnummeret klart. Når én, to og trerekkeren er spilt, så blar vi om til spill to og spiller om en enrekker igjen. Sånn gjør vi for alle sidene, alle spillene. Er du skikkelig heldig å få trerekkers bingo hvor det siste tallet er lykketallet? Da vil du vinne lykketallspotten. For hver uke hvor lykketallspotten ikke går ut, så øker vi potten med 5000 kroner, til vi når 70 000 kroner. Når vi har spilt ferdig alle fem spillene, og du har vunnet, så ber vi deg om å sende inn blokka til Radio Trøndelag for kontroll. Så vil pengene bli satt inn på konto. Lykke til med radiobingoen!